fjerde, og går ned mot venstresiden. Vi ser ut som godeste Nygaard blir stående ned opp her, Ove. Kommer seg ikke i gang, ja. Kommer ned mot alternativsporet nå. Rostad som går rett til alternativsporet, fullt av vann i Nygaard. Så kommer oss Nygaard seg videre. Stadsberg til Skredeberg, tre skal vi gjøre en gang. Er to der fremme, det Petter som attackeres hele veien nå, det ikke å myte. Petter, nå det ikke å myte. Det er Vista Junior her i dag. For Nygaard, Nygaard. Lagsiden er på